venner. Velkommen til Hearts & Horses Hestakademi. Vi jobber på at skabe en verden med glade hester og mennesker til sammen. Og vi gjør det gjennom styrken og kraften i utbildning. For vi tror på at alle mennesker, du som sitter der, har potensialet, har alle forutsetninger for å kunne bli den beste horsemen du kan bli. Og vi tror på at alle med rett coaching, rett utbildning, kan vokse og få skabe en positiv relation med deres hest. For det er ikke alle som har det. Det finnes uerhørt mange eksempler på at man har kjøpt en hest som man tykte skulle, den hadde den drøm om at det skulle bli det beste noensinne, men helt plutselig så blir den drømmen det verste mareritt. Mardrøm. Og det er jo til eksempel det eksempel som Stephanie har, som er grunnen til at vi treffes. Ja, jeg kjøpte en hest for 5 år siden og hadde ingen utbildning i hele taget, men hadde den her drømmen om at ha en jättebra relation med min hest. Tyvärr visste jeg ikke hva jeg holdt på med, så innan några få veckor så gikk allting fel og jeg fikk kontakt med Mikkel. Og helt enkelt börja min utbildning så både jeg og min hest kunne må bra og ha lika mycket skoj tillsammans. Och idag har jag väl 3 hästar och jag har lärt mig att hantera hästarna så både jag och alla mina hästar har det roligt tillsammans. Så om jag kan göra det så kan jag också göra det. Ja. Vi tror på att du med bara få ändringar i din attityd och din hantering kan göra stora skillnader i relationen med din häst. Så kika runt på sidan, kolla på de gratis videor vi har så du kan få lite tips och inspiration. Kontakta oss om du har någon fråga och annars så hoppas jag att vi ses på någon kurs, någon seminarium eller även på vår klassrum. Så ha det jättefint!